Takk, president. Jeg tenker det er på sin plass å takke komiteen for godt samarbeid i denne saken her, til tross for at vi har hatt stor arbeidsmengde og svært travelt nå i innspurten på vårsesjonen, så har vi klart å få ferdig denne saken her egentlig på rekordtid. Jeg vil også benytte anledningen til å takke komitésekretær Marianne Brenden for solid innsats i komiteen. Denne saken her er stor og omfattende. Men heldigvis så har det ikke vært så mye politisk uenighet. Komiteen har hatt stort fokus på å få på plass et godt verktøy for kommunene og fylkeskommunene. Kommunelovutvalget startet arbeidet med ny kommunelov allerede i 2013. Interesse har vært stor, og det var hele 320 høringssvar til departementet. I tillegg så hadde vi høring i komiteen, så det vi vet der i dag er hensyn tatt svært mange interessenter. Og det er viktig, president, for ny kommunelov er viktig for svært mange. Loven i seg selv er et viktig verktøy for kommunene og fylkeskommunene når en skal drifte og utvikle samfunn lokalt og regionalt. Med denne loven som vi vedtar i dag, så får vi en framtidsrettet og moderne lov som er oppdatert til dagens forventninger til demokrati, prosesser, åpenhet og medvirkning. Vi lovfester det lokale selvstyret i formålsparagrafen, og vi stadfester et viktig prinsipp om at offentlige oppgaver beløyes til forvaltningsnivå nærmest mulig innbyggerne. Og ikke minst at innenfor rammene av nasjonal økonomisk politikk så bør kommunene ha frie inntekter som gir handlingsrom for lokal prioritering ut fra lokale behov. President, i den nye kommuneloven så videreføres kommunenes adgang til selv å bestemme egen organisering. Vi tydeliggjør i loven hva myndighet og oppgaver det folkevalgte og administrasjonen skal ha. Og vi samler de aller fleste reglene om en egenkontroll i en internkontrollbestemmelse med unntak av helse- og omsorgstjenestene. Og årsaken til det, president, er at vi har både en primærhelsetjeneste og en spesialisthelsetjeneste i kommunene. Og det tilsier egne internkontrollbestemmelser for helse- og omsorgstjenestene. Så blir reglene om folkevalgte organ forenklet og tydeliggjort, og vi slår fast at saksbehandlingsreglene skal gjelde for folkevalgte organ, og det blir ingen unntak slik det er i dagens lov. Den nye loven legger således opp til mer åpenhet enn det vi har i dagens lov. Så får vi to nye samarbeidsformer for kommunalt samarbeid, det er kommunalt oppgavefellesskap og interkommunalt politisk råd. Disse nye samarbeidsformene er bedre tilpasset det kommunene samarbeider om i dag. Så styrker vi kontrollen med kommuneøkonomi ved at kommuner med store underskudd skal raskere være registrert i ROBEK. Og ROBEK kommuner får en plikt til å utarbeide en tiltaksplan for å bedre den økonomiske situasjonen. Dette er det heldigvis bred enighet om på Stortinget og blant høringsinnspillene. Så ble det slutt på ordninger med direktevalg og ordfører. Dette fordi ordfører må ha et flertall i formannskap og kommunestyret bak seg. Det blir også muligheter til å suspendere ordfører, samt muligheter til å frata ordførervervet, dersom det er gode grunner til det. Og endelig, president, så får vi en kommunelov som gir rom for velferdsordninger for folkevalgte, på lik linje med arbeidstakere. Det blir en plikt for kommunene til å sørge for regler som sikrer folkevalgte som har vervet som hovedbeskjeftelse, både fødselspermisjon, foreldrepermisjon og sykepenger. Dessverre fikk ikke regjeringen flertall for forslag om inntil 6 måneder etterlønn. Det mener jeg vi burde kunne hatt. Ordlyden i lover som i dag får flertall, mener jeg er uheldig. Så vil stortingsflertallet uten Høyre og FRP sine stemmer, president, lovfeste at det skal være ungdomsråd i hver eneste kommune. Høyre mener det også er uheldig. Fremdeles er det for mange små kommuner som ikke kan påta seg alle oppgaver vi mener kommunene bør ha. Ungdomsrådet er en god sak, men å pålegge alle kommuner å ha det i lovtekst gjør at mange kommuner ikke vil tilfredsstille lovens intensjon på en god måte. Men president, det er jo et godt og nytt argument for å videreføre kommunereformen. Så vil jeg til slutt også nevne at Høyre og FRP er med i en samlet komité som vil at kommunestyrerepresentanter skal kunne sitte i kommunale foretak. Grunnen til at Høyre støtter dette, president, det er at, som nevnt, så er det fortsatt for mange små kommuner i landet, og vi må kunne akseptere at flinke og engasjerte innbyggere blir brukt. Men vi ser helt klart utfordringene også med dette. Takk. Da vil representanten ta opp forslag. Ja, det må vi vel gjøre. Ta opp det, så skal vi ta oss opp. Da har representanten tatt opp de forslag han refererte.